Så nå kjører vi på Open Lootbox, og to legendaries, ja! God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til ettårsjubileumet til Overwatch. Jeg har nå fått noen fete lootboxes. Det har kommet 3 nye maps som vi skal ta og prøve å spille i dag. Jeg gleder meg ekstra masse, det håper jeg også du gjør, så da tar vi bare og kjører på. Så det jeg tenker at du starter med, det er rett og slett å åpne mine 7 lootboxer som jeg har. Det er da som sagt Overwatch Anniversary lootboxes som er nå. Så da tar vi bare åpen lootbox for å ta og se om vi får noe episk eller et eller annet noe legendary. Vi fikk Rodoskin, vi fikk litt penger, vi fikk 150, ikke så alt masse, og så fikk vi noen andre skit som jeg ikke er så veldig interessert i. Kjører på, nå har vi bare 5 bokser igjen, her med kjøttet. Her får vi bare blå, det har vært kjempetøft, og vi kunne ha tatt og fått en legendary i alle fall i kista her. Og det fikk vi dessverre ikke, altså. Vi fikk noen sprays og noen player icons og hele pakka der. Ikke noen ting som jeg er så gira på, for å si det sånn her. Ikke så veldig innenfor i alle fall. Så nå kjører vi på Open Lootbox, og to legendaries, ja! Jeg fikk den, det skinnet jeg har seriøst ønsket. Yes, jeg fikk skinnet til Hanzo, Cyber Ninja, råfett. Åh, jeg hadde så ekstremt lyst på skinnet her. Fy flate, jeg kunne ha i sted. Pluss at jeg fikk den andre legendary som er da Zenyatta. Ja, ok, greit, det er en Zenyatta, ikke at jeg spiller Zenyatta, men det er legendary uansett. Utrolig nice, og en highlight intro. Ok, jeg hadde faktisk ikke den her. Jeg spiller ikke så veldig mye Winston eller, men jeg fikk i alle fall den skinnet jeg hadde ønsket meg. Nå er jeg vel kjempeglad, nå håper jeg at min her går enda bedre. Alright, hva får vi her da? Her får vi nok 2 blode og 2 vanlige, bare skit for å si det sånn her. Og en gang til siste får vi, ok, ikke noe spennende der heller. Ok, skal vi se, Orisa har en victory på oss. Den går fint, den tar vi bare å quippe. Men da skal vi ta og kjøre, vi trykker på play her nå. Vi skal ta og gå inn på arkaden, for det er der vi skal i dag. Vi skal ta og spille 3 vs 3 Lockout Emulation, og skal ta 1 mot 1. Og det gleder meg kjempeutrolig mye til. Så da tar vi bare search for game, og så er vi tilbake når vi finner et game. Alright, da er vi på mappet Black Forest, som er en av de nye mappene til Overwatch. Skal vi se, måten her fungerer på er at det er 3 mot 3, og du skal da velge en hero nå. Her har vi en healer, vi trenger, skal vi se, en tank, og så må vi ha en DPS. Og da tar jeg og velger Soldier akkurat nå. Jeg bruker vel McCree som vanlig, for at den er da mainen, den jeg spiller mest av. Men jeg tar og velger Soldier akkurat nå, for nå har vi Road Dog, vi har Ana og hele pakka. Ok, så da er jeg superspent. Det som er greia her, nå skal jeg bare si det man skulle ta og si, det er at du skal velge 3 heroes nå. Hvis vi vinner dem her nå, så har vi ikke muligheten til å spille dem her igjen. Hvis vi taper, så har vi muligheten til det. Ok, skal vi se, der var det selv Junkrat. Åh, du. Din lille luring, det der får ikke lov til, nei. Det der får ikke lov til, jeg skjønner ikke hva jeg tenker på, og jeg skjønner det så utrolig godt. Det var en Junkrat der, hva mer var det med han? Hva mer var det? Det var en Pharah, ok. Men da må vi ta et Mercy igjen. Oi, nei. Åh, nei. Åh, den Mercyen der gjorde en god jobb. Og jeg gjorde en ekstremt dårlig jobb med å spille Soldier der, ass. Fy flate. Men som sagt, vi må få ut den der Mercyen der. For han kan ikke få lov til å være og regjere her. Skal vi se. Oi, nydelig. Mercyen er ut, kjempebra. Da er det egentlig bare, da er vi good to go. Da er det bare å drepe dem, for de her kan ikke heale seg selv. Kan de ikke, og det er steinbra. Oi. Hvor er han da? Jeg får ikke helt taket på han, skal du si. Der har vi en. Sånn. Det var nærmest å traffe nå. Det var skitnærmest å traffe med Rocketsen. Men nå er han egentlig vel så også ganske død. Han har vel ikke en sjans mot der, har han det. Kom igjen, kom hit da. Der, ja. Vi vant første runde. Super nice. Det gikk kjempebra. Jeg spilte ikke så veldig bra med Soldier som jeg ønsket. Det er fordi jeg spiller så vidt Soldier egentlig. Men ok, da velger han Lucio. Det er veldig fint til biohopping. Velger han en tank, så kan jeg ta og velge i alle fall. Bytter ikke hanskene. Han velger McCree. Ok. Da skal jeg prøve meg på D.Va. Ok, jeg bytter ikke hanskene. Jeg gjorde ikke det. Jeg ville gjøre det. Ok, ja, men det skal gå bra. Det skal gå veldig bra. Jeg spiller heller ikke D.Va. Jeg må egentlig prøve å spille noen heroes, eller jeg må egentlig prøve å øve litt mer på de andre heroes, for det er liksom noe jeg ikke kan. Oh, damn. Og vi har, oi, det her kan ikke gå bra. Manu, posta. Kom hit. Vi stikker av. Vi har ikke en sjans på det her da. Åh, nei. Vi har ikke en sjanse. Jeg får ikke til å ta med jeg da. Ikke i det hele tatt. Hakke. Eller kanskje. Nei. Får jeg ut Zenyatta. Nei, nå vet du, nå går det som jeg med Zenyatta får vi ut Zenyatta, vi får ikke ut Zenyatta. Åh, jeg er så dårlig med D.Va, det er så forferdelig hvor dårlig jeg er også med D.Va, det er helt sykt. Ok, nå D.Va, Mercy, da tar i alle fall jeg og kjører på med McCree, for nå har de vunnet, da kan de ikke velge de heroesen der på nytt. Det går ikke, for nå har de liksom vunnet de heroesene, da må han velge en ny hero for hver gang han vinner. Ok, da jeg er tilbake på min main, tilbake til min favorittkarakter, nemlig McCree. Det er den selvfølgelig jeg digger. Jeg digger også alle andre karakterer unntatt, kan jeg egentlig ikke digge. Orisa, så er det glad. Han er litt artig å spille da, egentlig, men jeg digger den så sikkert da. Hvem av Pharah, har han det? Nei, har han ikke. Han tappte med Pharah, sant det. Men, skal vi se. Men vi kan ta ut Pharah i faren. Og du kan bare ha deg vekk, kompis. De har faktisk tatt Pharah, og rett der, vet du, nå trenger heal, åh, nydelig, takk for det. Der, vet du, herlig, ikke snakk om hvem skulle få lov til å vinne lære, det er kjempebra gjort av D.Va også. D.Va er faktisk en karakter som jeg har veldig lyst til å lære meg å spille, en tank som jeg har utrolig lyst til å lære meg av, faktisk, for den er veldig, veldig oppe, hvis du klarer å bruke den. Zenyatta, Widow, hva skal jeg ta vel nå? Genji, skal jeg ta vel der, Hanzo. Orisa, ok, jeg skal ha litt denne moro med Genji i alle fall nå, for Genji har jo vært en av de karakterene som jeg har menet før. Og vi får se hvordan det går, jeg spiller ikke Genji så veldig masse nå egentlig. Jeg skulle egentlig ta det mine og McCree, Genji og en healer og en tank egentlig. Og de karakterene er så digge. Men vi får se, Hva er det som kommer til å skje nå egentlig? Det er jeg litt usikker på. De har tilbake med Pharah, de har Orisa. Ok, ta og skyt meg, kompis, ta og skyt meg. Ok, men du selvfølgelig har en Mercy bak deg. De er fæl på healerne, ass. Skimma. Wow, ok. Mercy må være targetfokus nå. Det er bare de to igjen. Og der, sånn. Herlig. Og ja da, se her, 3. Fantastiske wins, 3 fine runder, utrolig nice, og vi vant denne matchen her. Hvis jeg ikke har gjort ferdig absolutt alle de her, hva er det egentlig, daily progress, eller hva enn det er, så har jeg nå fått en loot crate nå. Her er da mitt play of the game, skal vi se her nå, her trengte jeg heal, her måtte jeg skikkelig heale, det der var helt sykt altså, han truff meg der, så jeg var død, og bang, rett i høvet. Det var ikke sånn superbra egentlig, for å si sånn, veldig fint headshot, men sånn ble det nå i alle fall det. Så da skal vi ta og prøve en limit-duell, 1 mot 1. Her er da weekly rewards, her er 9 av 9 wins. Vi har da, hvis jeg har vunnet i versen her, så har jeg da fått en loot crate. Men siden at jeg har farmet dem her som bare det, så fikk vi ikke en boks i dag. Så hvis dere ønsker mer Overwatch, så er det gjerne å kommentere det i kommentarfeltet, og så får jeg litt å høre på hva dere synes. For jeg digger Overwatch, jeg har lyst til å få litt mer på kanalen. Jeg vet at jeg har en god del av dere seere som også er veldig glad i Overwatch. Jeg har en lillebror som har en god del klassekamerater, som sier at jeg bør spille mye mer Overwatch, og det selvfølgelig skjønner jeg. Nå har jeg valget mellom Orisa, jeg har Hanzo, og jeg har McCree. Det er liksom, jeg bør egentlig velge... Jeg vet egentlig ikke han... Jeg går bare for McCree. Akkurat der så hadde jeg ingen anelse på hva jeg egentlig skulle ha valgt. Men jeg føler det at McCree kan være det beste nå, siden jeg er veldig god med McCree. Ikke for å skryte meg selv, men jeg er, brukbar med McCree, og han velger også McCree, selvfølgelig. Ok, nå var jeg bedre bare mann, jeg gleder meg sånn, jeg elsker å bli utfordret når jeg selv er McCree, og når motstanden er McCree. Jeg elsker utfordret, så nå må ikke jeg, nå må ikke jeg snakke så veldig mye, for da blir jeg veldig stresset, og da får jeg ikke fokusere, så nå kommer til å bli sånn try-hard-modus, sånn skikkelig. Jeg ble seriøst aid. Fy flate, jeg ble aid. Jeg har lyst til rematch. Jeg vil ha rematch, det var ikke artig gang. Jeg var jo helt uforberedt og hele pakka, så jeg må fokusere som bare det. Jeg traff ikke en eneste gang. Det var flaut, ass. Det var skikkelig flaut. For å håpe det går litt bedre neste runde her nå. Skal vi se hva han plukker. Veldig, veldig gira for å se. Jeg plukker Tracer. Han plukker. Skal vi se hva tar han? Han tar Soldier. Ok. Spennende. Veldig spennende. Nå er jeg veldig spent på å se på hvordan matchen her kommer til å gå. Ok, så jeg har en følelse på at han står borti her. Han er faktisk der igjen, ja. En ting som jeg kan gjøre er å heale meg med å ta tilbake K. Ok, sånn. Det som er veldig lekkert her da, det er egentlig skuddlinja på den her. Han har selvfølgelig en mulighet på å heale seg. Det har selvfølgelig ikke jeg. Jeg tok nesten ut. Veldig bra spilt av han her. Jeg blir jo så å si ed her. Men nå tar jeg Genji. Nå skal jeg se. Hva var egentlig andre muligheten? Ana. Ok. Dere skjønner det. Jeg velger Genji, og han velger selvfølgelig Ana. Ok, nå i alle fall tror jeg at jeg har en bitteliten sjanse på det her. Vi får se. Jeg har jo spilt Genji en god del gang. Så jeg er veldig spent på å se på hvordan det her kommer til å gå. Der, ja. Ok, Genji har i hvert fall litt mer peiling på. Jeg så strategien han gjør, så han prøvde å få meg til sleep. Det var, tror jeg, var den eneste muligheten for han til egentlig å, kan jeg si, ta meg ut. For å si det. Sombra eller Widowmaker. Sombra. Jeg tror jeg tar å velge Sombra akkurat her, for jeg tror jeg har en liten sjanse på å klare å ta han ut, for jeg tenker at det blir litt vanskelig for meg hvis han velger Pharah egentlig nå. Men så det er litt sånn 50-50 egentlig på den her. Jeg tror kanskje han skjønte å velge Sombra. Nei, jeg skjønte Widow. Ok, han velger faktisk Widow han også. Ja, ok. Det er jo spennende det, skulle du si. 2-1, og nå må jeg gå Winsball. Og så må jeg prøve å se hvor han her er. Been here all along. 2-1. Ok, han faktisk tok meg, ja. Der tok jeg han ut. Fy flate. Jeg var ikke akkurat sikker på at jeg kom til å tape den der. Men han... hva skal jeg si? Han spiller ganske sånn at jeg opplever at jeg skal komme til han. Basically. Nå tar jeg velge Tracer. Nå er jeg veldig spent på å se på hva han kommer til å velge. Kanskje jeg har en bedre mulighet her også. Det er ingen som kunne heale der. Jo, Zenyatta healer jo på en måte seg selv, men det blir veldig vanskelig. Jeg tror Tracer i alle fall er det riktige å velge her. Jeg tror kanskje han... Nei, ok, han velger Zenyatta. Ok, det er jo liksom, treffer meg med 3 sånne partikler, eller hva han heter, så er jo jeg også død egentlig, men, ja, vi får se hvordan det går. Vi får se absolutt se på hvordan det går. Nå er en eller annen plassen som jeg ikke fikk med. Ok. Den er det. På grunn av Discord-orben da, så får han jo litt sånn, hva skal jeg si. Han får jo på en måte litt hvit på hvor jeg er. Se, faen altså! Hvor er han da? Nå må jeg bare få litt oversikt på hvor han her er. Herregud. Du spiller ganske sånn, hva skal jeg si, ikke feit akkurat, men... Hvis jeg går opp her nå, så er jeg mest likely død, egentlig. Prøv å bli ned litt heal. Der, jeg skjønte. Jeg skjønte at han kom til å gjøre det der. Vi spiller ganske konkurranseinnstilt, ganske begge, egentlig. Hvis jeg er sikker, men nå skal jeg i hvert fall klare å ta med McCree, for han venter jo på meg selvfølgelig. Det er jo en veldig smart strategi på hvordan han gjør det. Jeg vil ta han egentlig ved en gang. Jeg gidder ikke å vente. Jeg vil bare rushe, jeg vil bare ta han. Men noen ganger så må du spille der også. Jeg skjønner veldig mye på hvordan han spiller, og det, ok, ja. Jeg forstår det, men nå skal jeg i alle fall, da skal jeg ta brettet på armene. Da skikkelig brettet på armene nå, nå skal jeg virkelig ta han ut. Hallo Fredrik, du er McCree man, du skal virkelig ta oss og klare det her. Her har du spilt så mye lenger enn han der, at jeg skal klare. Der fikk jeg vel først hit, det er godt tegn. Veldig, veldig godt tegn. Der ja, jeg har fått to hit på han, 3. Der ja, der fikk jeg, vet du. Satt den på plass etter forrige runde, for å se sånn. Gjorde der, akkurat, gjorde det litt bedre med bittert enn bedre i alle fall. Her tror jeg jeg tar Widowmaker, her tror jeg min største svakhet ligger egentlig, og det er på Widowmaker. Fy flate, jeg er ikke god med Widow, jeg er ikke så veldig god med Junkrat, og jeg er heller ikke så veldig god med Ana. Jeg spiller egentlig helt greit mye med Ana egentlig, for jeg liker å spille med Ana, spesielt når vi tar og pusher på payload og sånn der. Det synes jeg er kjempehardt å spille, i hvert fall å booste opp med å heale dem, og jeg føler at jeg spiller ganske smart i alle fall når jeg er Ana sånn sett, men ellers så er jeg ikke så veldig, veldig smart med Ana der. Skal vi se, nå selvfølgelig ønsker han å locate meg, det skjønner jeg ganske godt, men det skal han ikke få til, altså. Åh, jeg lager. Hva var det som skjedde der? Nå er det seriøst noe sånn skikkelig mye konsentrasjon her, ass. Der, ja, skjønte. Så dum er jeg ikke, altså. Fy flate, så dum er jeg ikke. Ok, det går opp til 5. Jeg er supergira egentlig nå på å se på hvordan det kommer til å gå. Nå, ok, ja, greit, jeg kjører på med Genji. Å, fy flate, nå er jeg så spent. Nå er jeg så virkelig så spent. Nå må jeg virkelig skjerpe meg her. Han her var en virkelig, virkelig god konkurrent. Det er sånne her personer som gjør det mye bedre, spesielt meg. Jeg vil jo selvfølgelig bli god å spille her for, eller, hva skal jeg si det? Jeg spiller jo spillet her for å ha det artig, og det har jeg selvfølgelig, men det er jo så artig å wrecke andre som bare det. Så da er jeg i alle fall veldig, veldig gira på å se. Der, har ikke en sjans mot meg, Genjas kompis, har ikke en sjans mot meg. Good game, well played, må jeg virkelig si. Han har ikke en sjans mot meg der. Men det er sånne konkurrenter som gjør meg, kan du si, at jeg fokuserer enda mer da, og får i alle fall meg til å bli en enda bedre spiller i Overwatch. Så altså, der har jeg gjort det. Jeg skulle egentlig truffet mye mer på shurikens som jeg traff der. Der tok jeg også bare smekket han til 2 ganger, men han tok på deflekt, så det gikk jo ikke, men det ble 5-3, og sånn ble det i alle fall. Kjempestilig, kjempespennende, utrolig, utrolig intensivt, og hva skal jeg si, veldig, må jeg virkelig prøve å grave opp ordene mine her, for å virkelig få meg på rett plass på det jeg skal ta og si. Virkelig spennende, og ja, hva skal jeg si, det er ett ord her nå som jeg leter etter, det er ett ord som jeg leter etter som jeg ønsker å si, men som jeg ikke liksom, som ikke kommer opp her i hodet mitt. Åh, hva er det, jeg vet, jeg må finne det her, så jeg må ikke avslutte med rekordingen her før jeg finner det ordet, altså. Nervepinene var alltid utrolig nervepinene, fy flate som jeg hadde fokusert og tryharde på noen ganger her, altså. Det var superspennende, kjempeartig, jeg håper virkelig du likte videoen her. Hvis du gjorde det, så husk igjen å klikke på den feite tommeloppen og gi meg en stor tommelopp. Det er stor pris på. Så gjerne og legge igjen en kommentar om hva du syns og hva du ønsker videre på kanalen. Så får du ta og abonnere på kanalen hvis du heller ikke har gjort det. Så får du ta en på Snapchat, ta gjerne og så følg meg på Instagram. Og så må du huske å like Facebooka mi, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Shalabais. Shalabais.